Men så var jo det min far som nesten osing da, som fra over andre siden av fjorden. Han ble jo sammen med denne unge, vakre kvinnen fra Sverige og fikk lære seg dette. Og hadde omtrent aldri vært naken med andre før. Han kom der til hele den tjukke slekten og alle. Ja, der kjører vi jo gjerne alle i slekten i badstuen samtidig. Det har sikkert vært 20 stykker i det rommet. Unger som gamle, min morfar skulle sette, han var 90 år og han skulle badstuen, han hadde balla nesten ned til knærene, skjønner du? Han bruker jo da 40 minutter fra badstuen ut i vannet. Han skulle badstuen, forstår du? Så det kommer fra hjemme på Kalfaret, så bygget min far, så å si det første jeg gjorde når jeg flyttet ut, så bygget de både min far og mor en badstue der, og den er vi ukentlig bruker av både jeg, min familie og min bror sin familie. Så det er jo der vi badstår mye. Så jeg har også bygget en egen badstue i hagen. Har du det? Har du gjort det selv? Jeg var med selv, det var jo et annet prosjekt, stort prosjekt, traumatisk for meg. Men ja, så jeg bruker ikke den så mye nå. Okay. Men ja, veldig interessert i badstue, og det er veldig sunt. Ja. Ja, helseeffekten er jo helt sinnssykt da. Ja, hvis du tar det, du må jo ta det ganske mye for at du skal se den superhelseeffekten. Mm. Da bør du ligge på 4 ganger i uken, 4-5 ganger i uken. Ja. Men da kan du leve fritt, utenom det. Da kan du drikke og røyke så mye som du vil, men du vil likevel ha 50% mindre sjans for å dø av hjerte og kar. Det, altså det er ganske høye tall. Ja. Og jeg kjenner da på meg, hvis jeg ikke har badstuen på en stund, så er det akkurat så, ja, det er på så mange plan, det er veldig smart. Jeg er på feil rato, det er mer sånn at når jeg tar badstue, tenker jeg sånn, åh, det var faen på tid, det var deilig. Ja. Men når du tar så mye, for jeg også, de har jo forsket på det her, flere av de her gjestene som geologen har hatt inne, har jo funnet ut, som var sauna-skeptikere, har jo funnet ut gjennom mye forskning i Finland og sånt. Mm. At, ja, det er der. De har forsket i 25 år på. Det er der de tallene kommer fra. Det er derfor jeg kan si det så sikkert, for det er ikke en kort undersøkelse det. Mm. Det går over 25 år, der de har sjekket. Og der er jo flere saunaer enn biler i Finland. Der er de helt ekstreme. Og jeg sa til meg at hvis du skal sette opp en ny bolig i Finland, så må det være over et visst kvadratantall meter, da, så må det være sauna, ja, i den boligen. Ja, og det, for det er veldig sunt. Og ja, selv om du ikke klarer å gjøre, jeg må si jeg er litt skeptisk til deg 4 ganger i uken. Hvertfall hvis du lever et hektisk liv, når jeg er på turné, så er det ingen sjans. Og de sier også at du får litt lavere IQ dagen der på en badstue. Vi har jo uttrykket sauna retarded. Altså, jeg sier bare, er du retarded nå til min bror? Og da, ja, kjører du, for at etter at du har tatt, hvertfall hvis du tar det så hardt som vi liker å ta det, da får hjernen lyst til å slappe av da. Og det synes jeg er sunt, og det viser seg er veldig sunt. Men de sier det at du skal ikke ha matteprøve dagen etter en hard sauna økt. Mm. Du skal ikke ta sauna dagen før du skal kjøre opp, for eksempel. Ja. Hvertfall ikke hardt. Så, ja, men ja. Vil virkelig anbefale, det viktige synes jeg, er å følge treenigheten. Varmt, kaldt, relax. Yes. Jeg elsker det. Det er det som er sauna. Det er mange som tror det bare er varmt. Ja. Og så dusj. Vanlig varm dusj. Og så ingen relax. Det er ikke det som kalles søvn. Da vil du ikke oppnå de helsebenefitsene. Mye av gleden er å få den kalde avkjølelsen. Mm. Så altså, oppvarmingen er viktig, men det, for kroppen din så tror jeg det, å gå ned i det iskalde vannet, det er veldig sunt for både gleden og for, liksom, for ja, hele kroppen. Jeg var et overnattingsdøgn på The Well. Ja. Hashtag ikke reklame. Og det var jævlig der, for da fant jeg... Der må man jo være nude, må man ikke det? Ja, ja, det, og det gikk... Det slår meg helt rolig. Det liker jeg. Ja, det var helt det er gøy å lese mennesker, og så måtte jeg synes det er ubehagelig å være naken der inne. Det var jævlig gøy å se de forskjellige. Det var sånn spesielt unge gutter sånn i 20-årene, som bare måtte virkelig bare ta seg så... Når det kom et par pene, ganske unge damer, ganske store pupper inn der, og la seg ned ved siden av dem, altså de gutta, de må konsentrere seg. De konsentrerer seg så jævlig, de satt og så på hverandre. Jeg kjenner meg igjen. Og det har jo vært... Jeg har gjort dette ikke i Norge, men i Tyskland på turné, elsker vi å gjøre det. Ja. Dra på sånne spa. Og der er det folkebad, og der er det jo sånn en etasje opp, der er det alle naken, og det er bare badstue-vibe. Og det er helt naturlig naturisme. Mm. Det er jo, dette var jo munken del av også, interessant, by the way. Ja. Men ja, da, i hvert fall når man var litt yngre i 20-årene, og hadde hatt mye groupies rundt, så var det ikke lett å da komme inn der og holde kontroll. Men det er jo en treningssak, ikke sant? Og det blir aldri noen krise. Nei. Det verste som kan skje er at du må gå ut en tur og gå i kalde badet ditt. Det var veldig deilig, for der, jeg fant min favorittbastu på The Well der, og da var det å gå rett over til kullekulpen. Men den var ikke kald nok. Den tror jeg var... Kritikkverdig. Jeg tror den var på 7-8 grader. Det er litt varmt. Det er litt varmt, og jeg merker at... 4-5 er greit. Ja.
Ja, for jeg tror, det ordentlig kaldt. Jeg tror den var 7-8 grader, for jeg merket at gang tre, jeg sto oppi der, sånn, nå kan jeg stå her en 20 minutter, 30 minutter. Det var null problem. Altså, det var når du liksom får inn pusteteknikken der, ja. Og sånn, så er det sånn, dette er ikke kaldt nok. Det er ikke 11 kaldt. Nei, og det er veldig irriterende. Ja, så det, det var litt det er like irriterende som en for lite varm badstyr. Skjønner du? Det var veldig irriterende. Ja. Men ja, der er det forskjellige skoler. Jeg er en 100-110 type. Ja. Min bror og min far er mer, de liker å kruse på 80, og så sitter de lengre. Ja. Mens jeg har litt for utålmodig til det, så jeg liker å heller kjøre kanskje 6 runder, men på et høy varme. Ja, ikke sant? Og så kortere økter. Og så kortere økter. Men det blir jo mange kalde bader. Ja, ikke sant? Fordi jeg kan like det mellom 80 og 100. Det har vært i noe som måtte 800, og det var heavy. Men, det er jo veldig individuelt fra badstue til badstue av dette her. Mm. Altså 80 kan føles helt sikk varmt i noen badstuer, og så kan det være lunkent i andre. Mm. Det er veldig rart. Mye som spiller inn hvilken type varme du bruker. Vi mistet, den eneste gang vi mistet et fly, da var vi i Frankfurt skulle fly hjem, så måtte vi bo på Hilton Hotellet der på Frankfurt flyplassen. Mm. Der hadde de gassdrevet badstue. Ja, aldri helt annen type varme. Ja. Helt annen type. Huh. Og da var det mye mindre på Celsiusen enn før vi ble helt kokt. Mm. Og det finnes jo også infrarød badstue. Ja, det er turn off. Jeg har aldri prøvd det. Og for meg er det turn off, ja. Jeg har prøvd det, og det er ikke sånn, det blir ikke varmt nok, og det blir varmt på en helt annen måte. Ja, space måte. Så, nesten som du blir sånn sovide kokt. Ja, men det må jeg si er litt min kritikk mot LO, altså elektrisk, som er det mest vanlige. Ja. Så jeg elsker jo når det er V-fyrt, og det er det man bør trakte etter. Ja, jeg synes både elektrisk og V-fyrt får jeg veldig mye ut av begge delene, for det er bare mye at den jevne temperaturen jeg trakter etter, det får jeg oppnå med begge deler. Da. Men jeg har vært på V-fyrt hjemme hos Thor Gottås. Okay. Det var jævlig, det var hissig. Ja. Det var hissig, og det var varmt på en helt måte. Men det er en annen varme enn en elektrisk varme, og jeg foretrekker jo den helt klart. Det var veldig kaldt på gulvet med den V-fyrte, og veldig varmt i toppen. Ja, sant? Det kan bli litt sånn, det er litt sånn som jeg liker bedre. Du er gjerne litt mer som min bror for, du vil ha det litt mer jevnt. Elektriske gjør det mer jevnt ja, i rommet? Ja, jeg mener at det kan man sikkert si, ja. Okay. For jeg merker jo når en V-kubbe er brent opp. Ja, vi sitter jo bare så nært, og, forstår du, i den vi har hjemme i Kater, den er så liten. Og da er det jo sånn, nå må vi ha inn en V-pinne til, eller så fryser litt her. Ja. Men ja, nei, det er jeg setter stor streker under at V er mye mer Michelin enn elektrisk. Ja, det kan man gjøre. Men elektrisk, på store steder, så lar det seg ikke gjøre med V. Det var jo det som var en av grunnen til at vi dro til Finland, for der fikk vi prøve det. Mm. Der har de offentlige V-fyrte badstuer. Den vi var hadde eksistert siden ja, tidlig 1900-tallet. Det var veldig gøy, og det var bare oss der, og jeg, utenom en gammel russer. Og han var sånn transvestittaktig, og han var virkelig en karakter. Han satt og spilte sjakk da, og han kunne fortelle oss at dette var ikke varmt. Da var det sånn 120 i den baden. Dette var ikke varmt, han hadde satt helt øverst. Og det var ikke varmt i det hele tatt. Vi skulle vært med til Russland. Det er der de kan badstu. Det var det han kunne fortelle oss. Der hadde han vært i 169 grader. Nei, er det sant? Men altså, hvordan kan du... Det er skrøna. Hvordan er det å sette seg ned en badstu på 120-130 grader da? Det er normalt, for det blir jo bare 120 oppe. Altså, det fungerer som en... Disse store... De fyrer de i fra 8 om morgenen, men de åpner ikke før klokken 2. Så de har fyrt hele dagen. Det blir en veldig verdt å teste, altså. Okay. I Helsinki der hadde de en sånn. Mm. Det var ikke spesielt fancy. Det var ikke noe sånn hippt. Nei. Det var ikke velfeeling der. Men han transvestitten med neglelakk, og han lignet nesten litt på min morfar. Han var jævlig fet, og vi fikk en opplevelse, ja. Og lærte mye. Ja, tilbake til forskningen på det, er veldig interessant, fordi altså han Andrew Huberman snakker mye om det. Han har hørt denne Huberman Lab, som du elsker. Ja. Det du digger som fan. Han er veldig... Er han med som gjest på Joe Rogan? Ja, mange ganger har vært oss. Da har jeg sikkert sett han. Ja, han driper av. Og det var mye av det forskningen han også refererer til, er jo det her med... Så vidt jeg har fanget opp, så er det litt sånn forskjellig asymmetrisk når det kommer til det her med kulle og varme. At varme, mener jeg, og husker jeg hørt, at varme er the more the merrier, mens kulle er egentlig, hvis du skal ha optimal... Altså, får veldig mye ut av det, så holder det med 1-2 ganger i uka med et ordentlig sånn kullesjokk. Ja. Mens varme er jo mer, og jo oftere, jo bedre. Åja, så han har testet litt, for han, da gjør han kanskje ikke, han er kanskje ikke så nasig på at han går rett i kulden etter varmen, da, sånn som jeg er veldig opptatt av. Så
Altså, men ja, interessant. Ja, forskning, ja, det, den kumulative effekten av å ta bastu en gang til to ganger til tre ganger til fire, altså du øker effekten veldig mye for hver gang gjennom hele uka, ja. Mens den kullesjokkeffekten får du egentlig et ganske optimalt grunnlag av bare at du gjør det en eller to ganger. Den øker du, ikke etterpå. Nei. Altså, så den, men velværen er jo, det er jo veldig mye velvære å bare kunne liksom, og liksom det å teste seg. Jeg synes også at det er jo, det er nesten som fasting, altså sånn type, det der med å gå ned i det kalde, ja, er bare sånn, tester det, prøver det, og det går å jobbe med, ja, jobbe med syken. Og ikke